Altså, du kan bli skikkelig rik i Norge. Det flere rike per capita som kjent i Norge enn i Storbritannia. For eksempel leger i Norge tjener ganske dårlig, senioringeniører i Norge tjener ganske dårlig, men det ganske mange som vil bli det likevel, fordi det bra nok gulrot. Nei, veien å gå jo å være kapitalist, drive et selskap, eie et selskap.